to pizza her. Så nå... Her ser du. Vi ser dem her. Her står den nyre seg. Skal jeg ut og vinke? Helt i TV 2. Er du klar, Kato? Ja, jeg tror det. Ja, det er bra. Går vi bort igjen? Da må vi stoppe. Ah, ja, ok. Ja, da må vi vinke litt. Ja. Jeg bare går rett fra, så går vi bort til dere. Ok. Fyva! Vet du hvor sånn er det da? Nei! Ja, det stod opp tidligere og sett på videobloggen deres, som dere har fått i gul. Nei! Dere har altså... Ingen se på bloggen. Ja, dere har reklamert fra deg. Ja, dere har altså deres egen blogg, dere. Ute på YouTube fra forrige landsforsamling, når dere var nede i Nederland. En TV-karriere, dere sikter dere inn mot hvis det ikke går bra for sikkert. Vi tenker klær på nivå med. Men da skal jeg gi stafetten til det, for du får til å se i kamera, si at nå er det reklame, så vi er straks tilbake igjen med VM-tempoen. Ja, da må du ta mikrofonen! Ok, nå er vi klar for VM-tempo. Følg med! Kjør på! Pause! Ok, vloggen! Nei, men her! Ok, hei vloggen! Så nå skal vi inn på omvisning på Viss buss. Og så skal vi vise deg hvordan det ser ut i RoX sin verdag. Altså, jeg får en sånn prestasjon da. Ja, jeg har kamera her. Er dette her ikke live, er det? Jo, det er ikke live. Eller ikke nå, men det kommer. Ja. Ok, nå må vi roe ned nærmere. Ja, nå må vi roe ned. Så her ser vi. Here we have Tobias Foss, the big star. The winner of Tour de l'Avenir. And here we have... Oi, Idar Andersen! The same Idar Andersen, who is in the same club as me. Og Tuva starter klokka 10.11. Ja, 10.11. Ok, men da... Jeg skal kunne være om 40 minutter, så jeg skal bare ligge her i 40 minutter og kline meg selv. Ja, ha det, vloggen. Nå er vi nervøs. Her har vi Norge!
deg i dag. Jo, men det gikk fint, synes jeg. Jeg ble så sur når du akkurat havna utenpå pallen der. Ja, det er dårlig, ass. Ja, ikke bra. Jeg må kjøre fortere. Ja, men ja. Det blir bra, sant? Ja. På fredag. Fredag, da kjører vi. Ja. Er det svensk og norsk? Da er det svensk og norsk øverst. Rekna med det. Nei, bra jobba, Vilma. Tusen takk. Da, Tuva, er vi ferdige med vårt første VM. Hvordan føles det? Er du fornøyd? Jeg føler at jeg fikk ut alt, og at ja, jeg er egentlig veldig fornøyd. Ja, men, så jeg kunne ikke gjort noe bedre. Nei, det er det viktigste. Vi tok ut alt vi hadde, gjorde vårt beste. Så da var det resultatet som det var. Ja. Nei, men da snakkes vi da, folkens. Det er en kul avslutning. Og bye!